En av de store utfordringene vi har både på kort og lengre sikt å sikre arbeidslivet den kompetansen de trenger, og ungdom og voksne tilstrekkelig utdanning som gjør at ingen går ut på dato i arbeidslivet. Selv om vi har kommet godt ut av pandemien og igjen har høy sysselsetting og lav ledighet, det fortsatt mange unge som står utenfor arbeidslivet, og nesten 600 000 voksne som ikke har fullført videregående skole. Norges Banks bedriftsanalyse viser at det en større ubalanse mellom tilbud og etterspørsel i arbeidsmarkedet i 2022 enn noen gang tidligere, og 6 av 10 bedrifter melder om mangel på folk og kompetanse. Vi må med andre ord bli bedre til å koble de som står utenfor arbeidslivet med ledige jobber, og gi folk muligheten til å omstille seg til nye jobber som skapes. Det må derfor legges bedre til rette for at voksne kan fullføre videregående skole. Selv om Støre-regjeringen viderefører fullføringsreformen, ser vi en bekymringsfull retning i utdanningspolitikken for øvrig. Skolefritid prioriteres fremfor fag og kvalitet i skolen, og de store pengene brukes på struktur fremfor innhold. Dette tiden til å investere mer i kunnskap og kompetanse, der det vanskelig å forstå at regjeringen kutter målrettet i kompetansetiltak rettet mot voksne og næringsliv. Det gjelder bransjeprogrammene for å lette omstilling, Kompetanse Pluss og forsøk med modulbasert videregående opplæring for voksne. Mitt spørsmål til kunnskapsministeren hvorfor mener kunnskapsministeren at dette riktig tidspunkt til å kutte tiltak som skal sikre voksne den kompetansen arbeidslivet trenger, og at ingen går ut på dato i arbeidslivet? Statsråd Tonje Brenna. Jeg enig med representanten Sanner i at vi må gjøre mer for de 480 000 voksne som uten formell kompetanse fra videregående. Men jeg vil likevel starte med å svare på spørsmålet i en annen ende, nemlig på påstanden om at vi ikke gjør noe for å sørge for at dagens unge i skolen ikke skal lære mer. Vi opptatt av å bredde ut synet på kunnskap. Læring skjer i alle fag, og jeg skeptisk til den dreiningen vi har sett i norsk skole på Høyres vakt, der stadig færre fag ses i sammenheng, der det praktiske prioriteres ned, mens noen få teoretiske fag prioriteres høyere. Jeg helt overbevist om at vi får mer motiverte elever dersom ulike unger kan lære på ulike måter og dermed oppleve å mestre skolen bedre. Så til de voksne som står uten formell videregående opplæring. Der har vi hatt høye tall over tid, de har vært stabile, og det for mange som ikke har vitnemål fra videregående, selv om det noen år siden de burde tatt det. Vi gjør flere grep for å sørge for at voksne kan kobles tettere på både opplæring og arbeid. Det ene at vi leiter konstant etter barrierene mellom arbeid og utdanning, og at vi kan samarbeide bedre på tvers av Nav og skolesystemet vårt. I tillegg så får fylkeskommunene tilskudd for å gi voksne uten rett til videregående opplæring et tilbud allikevel. Vi utvider ordningen med fagbrev på jobb, slik at flere kan formelt kvalifisere seg gjennom jobb. Og vi viderefører også en del av de modulforsøkene som representanten Sanner selv peker på. I tillegg så gjør vi noe jeg mener veldig viktig, nemlig å utvide partssamarbeidet til å også gjelde flere bransjer, sånn at vi til enhver tid sørge for at kompetansen vi gir elevene våre gjennom skolen relevant, oppdatert og i tråd med det arbeidslivet trenger. Vår regjering fikk på plass nye læreplaner som legger til rette for mer variert og praktisk undervisning. Vi fikk på plass fraværsregler, og vi ser at nå det 5300 flere ungdommer som fullfører videregående skole hvert år. De resultatene taler for seg. Jeg registrerer at statsråden enig i min analyse, nemlig at vi må sikre at flere voksne fullfører videregående skole, får et fagbrev, mulighet til å stå i jobb lengre. Vi har et arbeidsliv som krever mer. Men da det veldig spesielt at regjeringen helt målrettet kutter i tiltak som skal sikre voksne utdanning og arbeidslivet den kompetansen de trenger. Bransjeprogrammene, Kompetanse Pluss
og også modulbasert opplæring. Så la meg gjenta spørsmålet. Hvorfor mener statsråden at dette er riktig tidspunkt i å kutte i tiltak som skal sikre voksne videregående skole og arbeidslivet den kompetansen de trenger? Statsråd Brenna. Vi følger opp de gode initiativene som lå fra noen av de gode initiativene som lå fra den borgerlige regjeringen, og vi har lagt på noen nye initiativ som skal bidra til at flere voksne blir kvalifisert og får videregående opplæring. Jeg er opptatt av for eksempel til modulforsøket som Sanner spør om, at vi tar det et steg videre. Derfor er vi i gang der med å lage nye læreplaner, rett og slett fordi det er en erkjennelse vi alle må ta med oss, at voksne folk som skal ta videregående opplæring har litt andre behov enn det ungdommer har som går i ordinært videregående løp. Derfor tjuvstarter vi den yrkesfaglige rekvalifiseringsretten og sørger for å gi fylkeskommunene penger sånn at de kan begynne med det allerede nå før opplæringsloven blir lagt frem. Og derfor sørger vi for å styrke samarbeidet med arbeidslivets parter, sånn at flere kan sørge for å få oppdatering i fag som er relevant også for arbeidslivet. Så jeg er uenig i at vi ikke prioriterer dette. Tvert imot søker vi nye og enda bedre veier til målet.